Hei, TJ, din rastapp. På NM I tag ødela du kampen mellom meg og Adrian Storm. Du slo han ned med en stol og skadet han stygt I beinet. Etterpå slo du meg over nøtta. Derfor utfordret jeg deg 11. mars. Deg og dere NM-titteren din. Nå skal jeg vise deg hvem som virkelig en god mester. Så skal jeg ta fra deg det beltet. Vi talast under en liten boks med juling. Hei, hei, Knoke. Din elskede mester. DJ her. Mannen damene elsker! Mannen, mennene skulle så gjerne ønske de var. Ser du litt sinna? Du litt sur? Litt bitter, kanskje? Så du vil utfordre meg? For denne. Ok, kompis. Jeg tegner opp en liten tegning for deg. Hvis du ser her, lager jeg et lite hierarki. Erik Isaksen på toppen. Her nede da. Her har vi hele hurven. Hele NWF. Men helt, helt, helt på toppen. Der har vi meg. Og derfor står jeg her I dag som deres elskede Norgesmester. Og den har vi helt, helt nede på bunnen her. Det deg, det Knokebass. Så hvis du, her nede, vil opp hit og kjempe mot det beste, aller beste Norge har å tilby, kjør på, baby! Godt nytt år, Knoke!